Lureoverskrifter i tabloidene, hvis hensikt er å lure deg inn på en sak du aldri i verden ville trykket på, er forferdelig irriterende, skriver Sverre, for eksempel. Så står det liksom i overskriften, altså når du går på nettsiden, NRK-kjendis død! Og du tenker bare, å herregud, du skanner dem, Jon Almos er død, herregud, hvilken Skavlan er død, eller altså en eller annen. Hans Olav Brenner. For eksempel er død. Ja, eller Brenner. Linn Skåber er død, selv om hun har jobbet i flere kanaler, andre kanaler også. Ingen er død. Og så trykker man på saken, så er det bare, Vetle Eikelin, kjent for å ha malt øynene til Titten Tei, er død, 94 år gammel, etter lang tids sykdom. Skriv den siste hilsen til Vetle Eikelin. Se livet til Vetle Eikelin i bilder. Var det sant, eller var det bare et eksempel? Jeg håper ikke det er sant, jeg tror bare et eksempel. Eksempel, ja. Vi så bare utrolig trist hvis Vetle Eikelin er død. Men det er jo det samme som sånn Tone Damli vrenger musa si i denne bildeserien. På nettavisen, og så er det sånn der, nei, det hun gjør er at hun har en mus som hun har fanget, det er sånn katten henne som hun vrenger. Altså er dyrebeskyttelsen fly for barn da. Ja, så er det en kjempesak da. Ja. Jeg går inn på bloggen min, jeg vrenger musa mi her. Altså, jeg har funnet en mus. Du hadde gått inn. Ja, jeg hadde gått inn, ja. Jeg hadde blitt skuffet. Akkurat der hadde jeg hatt bangehandelse. Ja. For det er så voldsomt. Det er for godt å være sant, liksom. Ja. Eller hvis han viser innhold i trusa, for eksempel. Så da, for det er litt mer subtilt. Og så viser det seg at hun har truse med lommer i, og så er det bare liksom mobilen og lommekniv. Første nordmann med truse med lommer i trusa. Ja, musefelle og sånn. Ja, det skal være Tone Damli som hadde det. Det er så Jenny Skavlan som har sydd om gamle boksershortser. Jenny Skavlan. Nei, kan du bruke? Jeg har en boks. Jeg snakker ikke sånn, du har litt hest stemme da. Ja, hva med Jenny Skavlan spiser musa til Tone Damli og Berge? Ja, og så serverer Tone Damli mus. I dag er det mus i hovedrett. Ja, det er mus og lår, det er så deilig. Ja, du slo da, fikk litt sånn kjæringsstøtt eller enkemannsstøtt, som ikke henger sammen i det hele tatt. Ja, nei, men altså, vi blir lurt hver eneste dag på nettavisene, og det får bli siste ord i irritasjonspotten. Men det er jo Si hva du skulle si. Nei, si hva du skulle si da, mann. Nei, jeg klarer ikke å toppe deg til dette. Nei, det var bare det jeg skulle si. Kan du ringe høna, var det du sier? Nei. Så han var det høne til middag. Hvem var det som hadde høne? Jenny Skavlan og Tone Damli gnir beverne sine mot hverandre. Så har du fått tak i to bevere da. Og så gnir mot hverandre. Bare for å lage den overskriften. Jeg har aldri moret meg selv så mye. Det er noe mer vi har. Ja. Det er noe mer, noe dyr som ligner på 100 bevere dundrer sammen i voldsomt oppgjør. Nei, det er faktisk ikke sikkert på hva du klikker på. Hadde du ikke klikket på deg? Men jeg hadde ikke trodd at det skulle være noe annet. Nei, det faktisk, at det var faktisk dyre bever som hadde dundret sammen, altså, men inntil ni andre da. Ok, vi setter et punktum der vi.